Hvordan er det å sponse landstevnet? Det er veldig bra. Også, jeg synes jo den jobben Norges Kvinnelandslag gjør, og hver eneste år med hovedkomiteen som lager et så flott stevne og så flotte rammer, det er kjempeviktig for oss. Veldig bra. Fint, sånn som det pleier å være det. God stemning, og nå ble det jo godt vær også. Du, det er over all forventning. Her er det så mye blide og glade ungdommer. Veldig moro. Det har vært gøy å gå og tusle på campen og snakke med folk og dele ut litt potetgull og ja, lodde stemninga. Nå har jeg fått Wunderbaum her. Her skal det henge en lukteprøve. Åh, den her tror jeg er ille god i traktoren. Hvordan var det å spille her? Det var helt fantastisk. Å møte et publikum som er 16-18-20 år, og lage sånn stemning, det går ikke an å få det bedre. Altså, det var så hyggelig, og faen så hyggelig folk er. Det er mye fin ungdom. Jeg synes det oppfører seg eksemplarisk på konsert. Stian Staysman Torbjørnsen, den tiende året på landstevnet. Ja, det er... Hvordan skal du beskrive det her? Det er fantastisk, det er hvert år. Spektrum eller storteltet på landstevnet? Vet du hva? Her kan jeg faktisk være ærlig. Jeg vil si storteltet på landstevnet. Hører dere? Hva tenker du er høydepunktet på dette landstevnet da? Ja, det er samholdet og vennskap og de gode minnene man skaper sammen da. Og en felles arena som inkluderer hverandre. Jeg må ha vært å se glade folk selv i gjørma. Vi står her med hovedkomiteleder Ingrid Anne Brandsrud. Hvordan vil du oppsummere denne uka her? Den startet jo med et smell. På søndag kom veldig mange folk og veldig mange vogner. Vi må jo bare takke alle som har hjulpet til for å få dette til å funke. Det har vært helt imponerende, alle de dugnadsfolka og lokalbefolkningen som har stilt opp og hjulpet oss for at dette her skal gå. Så tusen takk til alle sammen. Tusen takk for at dere har kommet hit på landstevnet, for at dere har fulgt med hit. Nå gir vi landstevnemikrofonen videre til Oppland. Gjerøkmat Oppland i 2025.